Välkommen till video på min kanal. Ja, idag så ska vi laga en video. Välkommen och jag huskar leva live och så kom vi få, jag vet inte, 900,000 likes så ska jag hoppa nu. Se på mig. Jag är rar. Åh, vad är detta? Ägg. Åh nej. Idag ska vi lära dig. Oj, hur du lagar en kul bil. Åh nej. Åh nej. Åh. Ägge! Det sprakk! Nei! Åh, æsj! Æsj av meg! Åh, så masse gris! Smash like for deg, folkens! Smash like! 100,000 likes! Kan vi få 100,000 likes? Så kanskje vi finner på noe mer galskap. Åh, det her bare... Åh! Du kommer ikke til å tro hva vi skal gjøre i dag. Vi skal gjøre noe helt... Altså, det var så sjukt. Har du noen gang sett noe sånt her? Nei, det har du ikke. For du har ikke sett det enda. Så husk å smash like hvis du ikke har sett dette enda. I dag har vi ekstremt mange, cirka en million ting på et pittelite sted. I dag skal vi nemlig... Tenk hvis noen noen gang skal prøve å ansette meg, og så googler de meg, og så finner de det her. Ok, folkens, så det vi skal gjøre nå, er å ta alle disse millionene med flaske, og så skal vi... Hva det trangeste rommet vi har? Dassen. Hvor mange flasker tror du det er? Det blir over 100, kanskje. Da kan vi si en million. Ja. Hvis det er over 100, så kan vi si en million. Kan du runde av? Alt det runde oppover. Det er nøkkelen til views. Dette er så... Jeg kan ikke laste det her opp, for jeg kommer ikke til å få jobb. Jeg rydder ikke opp det her. Hæ? Jeg rydder ikke opp det her. Please. Smash like. Det er det trist du har sett. Ja, det fra mitt perspektiv også. Dette er jo enda sykere enn å bade i Orbeez. Smash like. Du skrudd på vann da. Ja, ok. Jeg er allerede her, liksom. Altså, det blir ikke ødelagt, det er flasker. Jeg liker at du tenker på flasken. Ja, jeg vil ikke ha blåte flasker, jeg skal pante det. Fittier, et tettsted utenfor Bergen. Ja! Nå er det trist jeg har sett. Hvordan er vannet? Hæ? Hvordan er vannet? Altså, det er OK temperatur, men det er liksom bare sånn... Hva skjer hvis jeg skrur på vasken nå, ordentlig? Nei! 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 Alt du husker å bruke balsam. Jeg har jo på meg pannepann. Ja. Hva? Du har på deg ullsokker. Jeg har meg klær generelt. Det var ikke så veldig gjennomtenkt. Vet du hva som hadde gjort det? Å dø. Ja. Jeg tror det kunne funket bedre hvis jeg hadde en dame i underklær... Altså en... Ja, en dame. Smash 100,000 likes, og jeg inviterer Erna Solberg til del 2. Like og subscribe hvis dere vil ha del 2 sammen med Erna Solberg i underklær. Jeg kommer ikke til å få jobb. Som ever. Skal vi ikke gå ut da? Tror du jeg får mer views hvis jeg går ut, sånn som det er? Ja. Jeg må...
Jeg mister følelsen i... i meg. Tenk hvis jeg noen gang bliter noe, da. Hvis du skal ha sånn her Logan Paul greit om å ha sånn her oh, this is actually to show awareness of vannmangel. Ja, det sant! Ok, folkens, jeg vet at vi har tullet ganske mye, men denne videoen faktisk for å rette oppmerksomhet mot alle som dør i hele verden hvert år på grunn av vannmangel. Så hvis du vil støtte de som mangler vann, så kan du klikke linken i beskrivelsen. Nei, da kan du trykke den røde knappen der det står abonner. Og da hjelper du alle sammen som lider av vannmangel til å få en bedre fremtid. Og trykk bjella, hvis... for da... Skal vi gå og pante nå? Har vi en søppelpose? Nei. Vi har ikke en søppelpose. Ja, ikke det. Vi hadde en boks. Vi hadde bare boksen. Vi hadde en pappboks. Ja, jeg vet ikke... Ja. Ok, så vi fikk en idé til hvordan vi fikser flaskeproblemet. There you go. Like and subscribe. Hva i alle dager er det vi gjør? Vel, vi timer det riktig. Nå går brannalarmen. Run! Helst det som gambling, hvis du gir det til Røde Kors. Like and subscribe. Abonner på kanalen.